President, denne saken dreier seg om noe av det mest fundamentale Stortinget faktisk gjør, nemlig å kontrollere at vedtak fattet i Stortinget blir fulgt opp av regjeringen. Så langt er komiteen enig i at det er det saken dreier seg om. Komiteen er også enig om at lovvedtak med iverksettelse fra 16. februar 2007 ikke er iverksatt. Det er komiteen også enig om. Men de politiske konklusjoner som skal trekkes av det, skiller flertall og mindretall. Jeg er ikke i stand til å forklare mindretallets resonemang eller konklusjoner, så det får jeg overlate til representanter for mindretallet i komiteen, altså regjeringspartiene. Men flertallet mener faktisk at det er regjeringens plikt til å iverksette vedtak, og hvis den ikke gjør det, så bør den umiddelbart underrette Stortinget gjennom en utsatt iverksettelsesproposisjon. Det er konstitusjonell sedvane i Norge. Slik har det vært så lenge parlamentarismen har eksistert. Derfor er det følgende forslag til vedtak fra flertallet i komiteen. Jeg siterer og fremmer forslaget. Stortinget uttaler at det er kritikkverdig og uheldig at Stortingets lovvedtak av 1. februar 2007 om kryptering av helseregister, beslutning O nr. 52 2006-2007, ikke er iverksatt av de tidligere helse- og sosialministrene Sylvia Brustad, Bjarne Håkon Hanssen og nåværende helse- og omsorgsminister Anne-Grete Strøm-Eriksen. Sitat slutt. Jeg har litt problemer med å skjønne mindretallsresonemang når man faktisk da ikke uttaler noen kritikk i det hele tatt, knapt nok i merknader, over at lovvedtak ikke er iverksatt. Den andre del av problemstillingen gjelder spørsmålet om hvordan man definerer kryptering. Kryptering er jo ment å være et ledd i personvern, slik at registeret ikke skal kunne misbrukes, og at det skal være en adgangsbegrensning til registrene, også på individnivå. Altså for å si det litt populært, det nytter ikke bare å låse registeret ned i en skuff, og overlate nøkkelen til sjefen, og håpe at han ikke slipper for mange inn. Fordi får man da adgang til det registeret, så får man jo adgang til, hvis man vil sjekke ut en person, av årsaker som er åpenbare, ja, så får man altså da adgang til å sitte og kikke i hele registeret. Hvis det er kryptering, da er det null verdt som personvern. Derfor ber Stortinget om, og jeg siterer, regjeringen fremlegge spørsmål om valg av krypteringsløsning for de sentrale helseregistrene for Stortinget i egnet form. Sitat slutt, og jeg fremmer forslaget. Hvorfor dette forslaget? Jo, fordi det eksisterer åpenbart en uenighet mellom departementet og Stortinget om hva en tilfredsstillende kryptering er. Og jeg er veldig overrasket over at ikke minst partier som Sosialistisk Venstreparti og Senterpartiet, som i andre saker forstår det som datalagringsdirektivet, fremhever at de er særlig opptatt av personvern, ikke er opptatt av at Stortinget skal kunne definere hva tilfredsstillende personvern i helseregisteret er. For med respekt å melde, så ligger det vel opplysninger i helseregistrene som er noe mer sensitive enn hvem og hvor lange samtaler jeg har hatt på mobiltelefonen min, eller på andres borgeres mobiltelefoner tilsvarende. Så dette er altså sensitive opplysninger. Stortinget har fattet et lovvedtak. Lovvedtaket om kryptering var i sin tid et initiativ fra daværende stortingsrepresentant for SV, Ballo, men fikk bred tilslutning av Stortinget. Jeg vil nesten si enstemmig, selv om da flertallet i komiteen, som da var mindretall i Stortinget, og fortsatt er det, hadde en noe strengere definisjon på krypteringen, så var enigheten bred om at kryptering skulle skje. Nå eksisterer det altså en uenighet mellom Datatilsynet og Helse- og omsorgsdepartementet om hva som er en tilfredsstillende kryptering. Derfor mener vi i flertallet, altså opposisjonen i Stortinget, at det hadde vært rimelig om Stortinget i egnet form fikk rett og slett ta en ny debatt om hva som er en tilfredsstillende kryptering. Dette vil da personer som er opptatt av personvern i SV og Senterpartiet ikke gjøre, hvis de da ikke forandrer sin oppfatning og stemmer for romertall 2, altså forslaget jeg nettopp har sitert. Man kan da få en mistanke om at kampen om datalagringsdirektivet er en kamp for og mot EU.
mer enn en kamp for personvern. Den mistanken blir styrket dersom behandlingen av denne saken går som skissert i innstillingen. Så tilbake til spørsmålet om hvorfor ikke iverksettelse. Vår kritikk er todelt. Det er både en kritikk på at oppfølgingen av vedtaket fra 2007 ikke har blitt fulgt opp på en tilfredsstillende måte, og det er en kritikk for at Stortinget ikke er meddelt at Stortingets lovvedtak med umiddelbar iverksettelse ikke er iverksatt. Så først til det førstnevnte. Først, altså etter halvannet år, tar daværende helseminister initiativ for å undersøke med fagdepartementet om krypteringsvedtaket er iverksatt eller ikke. Og gjennom høringen fikk vi nok et meget klart inntrykk av at kryptering var prioritert meget lavt i Helsedepartementet under disse nevnte statsråder. Men det er klart, når man arrangerer en høring med sikte på å undersøke dette, så er det mye som får fokus. Da prioriterer man det, sier man det selvfølgelig i ettertid at det har vært høyt prioritert. Men jeg har en uttalelse fra nåværende helseminister Strøm-Eriksen, som er avgitt i år, den 28. januar, på et seminar i helse og utvikling, hvor hun uttalte følgende, og jeg siterer: «For at vi skal nå frem med kvalitetsforbedring, må vi ha register som gjør at vi kan koble sammen og forske frem kunnskap som kan bringe helsetjenestene fremover. Og jeg ville aldri tilgi noen dersom personvernet skulle være til hinder for muligheten for å få riktig behandling av beste kvalitet.» Sitat slutt. Dette synes jeg dokumenterer meget klart at så sent som i januar i år har altså nåværende helseminister den oppfatning at personvernet kommer definitivt i annen rekke. Jeg vil si at uttalelsen er historieløs og lite reflektert. Om man ser historisk på det, så er det at målet helliger middelet dessverre vært årsak til ganske alvorlige overgrep, ikke minst innen medisinsk forskning. Nå snakker jeg historisk tilbake i tid, ikke i vår tid, men å si at alt er underordnet kravet til forskning og til helse, det er en uttalelse som i historien står seg meget dårlig. Så vårt inntrykk er at dette har vært prioritert lavt i departementet, og derfor ikke har blitt iverksatt før man skyndte seg, da Stortinget ble klar over at lite hadde skjedd. Det andre spørsmålet synes jeg er mer åpenbart, nemlig at når man ikke klarer å iverksette et vedtak, og jeg skal da ikke spekulere årsaken til det, det kan gis årsaker, det er vanskelig, det er teknisk komplisert, det tar tid, det koster penger, altså det er mange årsaker, men et stortingsvedtak med umiddelbar iverksettelse er ment bokstavelig. Og da synes jeg det er åpenbart at en statsråd som oppdager at beklager, her er jeg ikke i stand til å oppfylle et vedtak, at man ikke da meddeler det til Stortinget, det synes jeg er en unnlatelsessynd av verste sort. Vi kom da også så langt i høringen at tidligere helseminister Bjarne Håkon Hanssen i alle fall innrømmet følgende, jeg siterer ikke direkte, men fritt gjengitt: «Vi burde vel vurdert å gått til Stortinget med en meddelelse om at kryptering ikke var iverksatt, Stortingets vedtak ikke var iverksatt.» Altså vurdert å gå til Stortinget. Og nåværende helseminister ga etter flere forespørsler tilslutning til den samme vurdering. Men det foreligger altså ikke noe råd fra regjeringspartiene i denne innstillingen på om den vurderingen burde ført til at man gikk til Stortinget. Med andre ord, med regjeringspartienes, og da flertallet i Stortinget, formodentlig holdning til dette, så kan vi altså risikere at vi i dette storting fatter lovvedtak med umiddelbar iverksettelse, som så ikke er iverksatt. Det er en presedens som jeg mener Stortinget i det lange løp ikke kan leve med, og jeg ser frem til mindretallsforklaring på dette.